Til høyre kan dere se Marinara-fjellet, Lego Citys eldste vulkan. Ta det rolig. Det er det første buldret på årtier. Jeg er sikker på at det ikke vil skje et utbrudd i dag. Til å være en utbruddsfri vulkan, så ser det som den har utbrudd. Nei, vent! Dette minner meg om bestemors middag. Marinara-fjellet har utbrudd! Vi har alarm! Hvem sin idé var det å bygge byen så nærme en vulkan? Nå trenger vi din hjelp, ellers blir vi kokt. Velg en måte å slukke brannen på og redde oss fra den sikre død!